Takk, president. La det være helt klart at vi vil ha flere lærere, og faglig sterke lærere er jo det som har størst betydning for elevens læring, og det er derfor regjeringen har helt siden den tiltrådte prioritert nettopp det. Tredoblet satsing på videreutdanning av lærere, og skjerpet opptakskrav i matematikk som vi skal gjøre, og vi har styrket antall lærere tidlig i skoleløpet. Men president, for Høyre så står det lokale skoleeierskapet sterkt. Skoleledere og skoleeiere lokalt vet best hvor skoen trykker og hvordan de best bruker tilgjengelige ressurser til det beste for elevene. Og en statlig bestemt norm vil jo nettopp undergrave dette handlingsrommet. Når det gjelder påstandene som kommer i Oslo, om Oslo, så må jeg få kommentere. Fordi grunnen til at skolen i Oslo gjør det ganske bra, det er fordi vi lokalt har hatt politikere i Oslo som nettopp har prioritert elevene, prioritert skole og prioritert elevenes læringsutbytte på skolen. Og når det gjelder Oslo-skolen, så vet vi faktisk ganske mye. Det er ikke sånn som Anders Tyvand påstår, at vi ikke vet hva som skjer i Oslo-skolen. Forskere som har fulgt Oslo-skolen nøye har pekt på mange grunner til at vi får gode resultater i Oslo. Og når det gjelder å ta ut elever fra Oslo-skolen, så har man anledning til å ta ut elever. 25% av elevene i Oslo-skolen har faglig begrunnelse for å tas ut av de nasjonale prøvene, men det er altså kun bare 8,4% som tas ut fordi Oslo prioriterer å la de være med. Hvis du sammenligner det med Trondheim, så er det sånn at i Trondheim, hvor Arbeiderpartiet styrer, så kan man frita 5,4% av elevene, og de fritar 4,1% av elevene. Nesten alle som kan fritas i Trondheim tas altså ut, men det gjør vi. Det har vi i hvert fall ikke gjort under det blå styret med Høyre i regjering.